Hallo, hallo. Jeg er på vegne av Galterud Vel for å ønske dere velkommen hit til julegrantenning. Ja, Rolf skal jo som vanlig tenne julegrana i år, som han har gjort i alle år. Men i år så tror jeg det blir en ordentlig ekstra overraskelse på. Rolf Hansen, kan du komme hit opp? Der har vi. Du er en av fem kandidater som går til finalen på Idrettsgallaen den 4. januar til årets ildsjelpris. Ja, det er den største gave man kan få. Ingen slik å bli tatt ut, det sier jeg rent alle tiders. Rolf, han er jo han er den som styrer, har ordentlig vært her i, med alt med idrett i grentene rundt her. Han som alltid har stint opp for alle sammen, og en alle liker. Så Rolf har jo vært Galterud, han vil jeg si. Altså, det som skjer på Galterud, det har Rolf hatt en finger med i. Sånn for idretten som jeg har opplevd gjennom livet, er jo at Rolf alltid har vært til stede og involvert folk i alle aldre, om det er gjennom ski eller maraton på Kongsvinger. Og involvert, ja. Folk fra liten til stor er interessert i alle, da. Og her i høst og ringte meg, da var det friidrettsmerket, og da var vi nede på Furumoen og tok friidrettsmerket. Og han klarte det kjempefint. Det gikk på første forsøk på alle forsøkene sine, så det, han er en sprek mann. Det er han. Nei, jeg startet opp, det var vel 15 år, da første jobben jeg fikk i Galterud Idrettslag styre, da. Da ble jeg sånn ungdomsleder, var i 1949. Men da i 2012, da liksom, eller 13 var det vel, da sa jeg nå ta i permisjon, sa jeg, pensjonere meg. Så slik da, men jeg har hatt noen sånne små jobber etterpå, da, forskjellig.